Nei! Hallo, folkens. Der gikk jeg glipp av starten. Jeg har plutselig blitt superforkjøla. Snørra renner, og øya renner, og ja. Veldig random. Jeg ble plutselig sånn dårlig. Eller ikke dårlig, men småforkjøla. Så jeg har vært ute og jobba i hele dag, med ved. Det er sikkert det som har gjort hele greiene, men ja, video kommer allikevel. For det jeg skal si nå, det er at jeg drar på hytta i morgen. Og da vet jeg ikke når jeg kommer hjem, og jeg vet heller ikke når det kommer videoer. Så ja, bare så dere er obs på det, så stikker jeg på hytta i morgen. Så dere vet hvor jeg er, da. Det føler jeg er greit for meg, da. Så dere liksom er obs på det, at det ikke kommer til å komme videoer så ofte lenger, tror jeg. Jeg vet ikke hvor lenge jeg skal være på hytta heller, men herregud, beklager. Jeg regner med jeg kommer til å være på hytta et par dager, kanskje en uke faktisk. Det kan fort bli en uke, altså. Men som sagt, det er helt usikkert. Jeg har ikke peiling i det hele tatt. Den skal jeg ha. Sånn. Så det kommer videoer når jeg kommer hjem, rett og slett. Det gjør det. Ok, jeg hater det mappet her. Det heter Solar Frost, tror jeg. Skal vi se her. Det heter Solar Frost. Yes, Solar Frost. Jeg beklager virkelig der, altså, at jeg forstår dem, men det er ikke så mye å gjøre med det heller, vet du. Der ser jeg, man kunne komme seg rundt, jeg visste det var noe. Ok, der oppe er det en fyr, tok for tinga. Seriøst? Takk. Jeg bare samler opp, jeg. Oi, oi, oi. Ok, søren, jeg trodde kanskje jeg kunne lage meg Iron Sword, men nei, nei, det gjelder å være litt realistisk også. Ok, skal vi sortere bare sånn super fast. Sånn. Ok, hvordan kommer jeg meg opp til den folka? Oi, han har mye bra stuff. Jeg har liksom ikke lyst til å fighte han heller nå. Men jeg kan jo prøve meg. Jeg fikk jo inn en del slag der, da. Han har spist gulleple, det er det som er problemet. Han har spist gulleple. Ah, jeg har ikke lyst til å gå på han, altså. Men han har spist gulleple. Jeg har gulleple jeg også nå, men han skal sikkert craft diamonds her eller noe. Det var flaks at det lå støft der. Nei! Nei, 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 nei. Ah, ok, vet dere hva? Vi tar et game til. Så, yes, da er vi tilbake, og nå spiller vi på Alaskan Village. Vi er fortsatt på MCSG, så der spawner chestene, ja. Ah, ok, ok, ok. Nå må jeg bare se. Jeg husker aldri veien her, men Creeper... Ok, nei, vet du hva? Skit i det. Creeper Farts har jo vist en double tier 2 på videoen hans, men jeg husker jo ikke veien, så det er jo bare å glemme. Men det var en bra chest. Det var en bra chest. Det var det. Det var det. Skal vi se. Han der har jeg lyst til å ta. Eller han først, da. For han hadde bra stuff. Vi tar dem med stuff. Vi tar dem med stuff. Det sier seg selv. Han har jo fine bukser, fin hjelm, han har sko. Og han er oppe der, ja. Jeg visste det. Og du også, da. Hella. Gå på meg, du. Yes. Skal vi se. Oi. Litt lag på deg der, ja. Men der fikk vi tatt av nå, da. Wow. Oh, shit. Det der var for nære. Det var for nære. Ok, ok. Det var alt for nære, men nå kan vi lage oss et armsverd. Det trenger bare sticks.
I just need sticks. Jeg bare sorterer det kjapt her nå. Sånn. Så kaster vi det. Den kaster vi off for så vidt. Sånn, ok, vi trenger sticks. Den var det ikke sticks i. Åh. Det er det verste jeg vet å være for selv, da. Det er helt forferdelig. Oi, oi, oi. Da lager vi oss en flinten stil, vi. Sånn. Yes, da har vi flinten stil, og vi har steinsverd, og vi får snart ironsverd hvis jeg klarer det. Så det er snasent. Jeg synes jeg så en fyr oppi der i stad, og nå. Oi, nei. Vet du hva? Vi leter etter sticks. Åh. Åh. Gud! Yes, jeg hater å være for selv, som sagt. Det er helt for ja. Helt for ja. Det er tortur. Halla. Har du sticks? Har du sticks? Nei, det hadde du ikke. Jeg håper ikke det er team, men jo. Nei, det er riktig. Det er ikke team. Nå er en av dem low i hvert fall. Må man virkelig hoppe inn for å... Hallo. Wow, det funket faktisk. Ah, det funket faktisk. Han er low. Jeg slo den med neven. Han er pro, altså. Ah, sør. Ok, vet du hva? Vi lar det være. Jeg kan ikke recorde mer nå, jeg er helt for sjølen, så nå tror jeg går og setter meg og ser på Star Wars. Så, hvis dere likte videoen her, så trykk gjerne tommel opp, det betyr utrolig mye. Og tusen hjertelig takk for over 100 likes på streamen jeg hadde i går. Og klarer vi 80 likes på denne videoen her, så hadde det vært helt fantastisk. Så, yes, jeg er veldig fornøyd med resultatet på kanalen om dagen, så jeg håper det fortsetter slik, så ja. Jeg drar på hytta nå, det er ikke sikkert det kommer videoer på et par dager, men hold ut, jeg kommer tilbake. Snakkes.